Enda en isbre som sperrer veien min. Kompasset mitt er ødelagt. Hvilken retning nå? Jeg håper det er riktig. Hæ? Jeg ser vann der nede. Nå kommer et lyspunkt i rette tid. Tett inn mot fjellsida. Det er helt rått. La meg presentere et steinalderkamera. Er det mulig å bevare freden når man kommer hjem til sivilisasjonen? Og der skal freden vare uten ende. Det må jo ha vært et hardt liv å være rallar. Nå serverer de kaffe og vaffel borti der. Turistattraksjon. Jeg pratet med de som solgte vaffel der inne i den andre stua. Hun ene var fra Slovakia, og han var fra England. Så de har fått sommerjobb her. Så en gang i september så skal de hjem. Litt annet liv nå. Å være her på rallaboligen. Det var nok atskillig tøffere før. Og de var her også gjennom hele vinteren. Jeg må videre. Her er det noen moderne rallere. Holder veien ved like. De fester steinene inni hverandre med armeringsjern. Da holder det bedre. Det blir bare flere og flere stopp fremover. Skuldra.
Det kommer ingen tog lenger her. Får kikke litt inn i den tunnelen. Ja, man ser utgangen så vidt. Der oppe i fjellsida kommer den gamle tunnelen ut. Den som jeg kikket inn i stad. Og der nede kommer den nye ut. Så hele den strekning som jeg har gått i dag, 12-13 kilometer, er lagt i tunnel nå. Jeg er fornøyd for i dag. Jeg vet ikke hvor mange kilometer det ble, kanskje 15 rundt der. Det holder. Så har jeg den fine fosselyden da, og så ser jeg allerede at det vaker. Så det er håp om at jeg kan få litt ørretmiddag kanskje. Jeg har jo stort sett hatt fiskelykke med spinner, men i sommer har jeg begynt å prøve noe annet. Sluk. Og så har jeg her oppe. Ja. Der var den. En liten flue. Jeg har fått utrolig mye mer fisk enn med sluk. Nei, med spinner. Så får prøve. Kanskje skal jeg begynne under fossen. Veldig grunt der. Jeg får prøve litt lenger her nede.
lerret. Det var røye. Det er ikke stor da, men den går i panna. Ja, det er bare fint å få opp småfisk. Så blir det plass til noen litt større. Jeg får holde på litt til. Kanskje blir det noen sånne flere. Det ble jo et måltid da. Og alle beit på fluen. Så hadde jeg ikke hatt flue, så hadde jeg vel ikke fått noe. Jeg var på Finse, på Rallarmuseet der nå. Så fikk jeg litt flashback til en vintertur jeg har hatt på Finse før. Det er nok ikke bare toget som må graves ut. Av og til så må folk graves ut. Det var meg. Jeg skulle på tur med en venn fra Tyskland på vinteren. Da vi begynte på Finse så var været dårlig allerede, og så ble det dårligere dagen etter. Så fant vi ikke noe ordentlig skavl. Vi fant en slakt nedoverbakke, og så gravde vi oss ned der. Neste morgen klokka 5 våknet vi. Det var helt stille, og hula hadde sunket omtrent med 1/3. Så vi fikk ikke sove mer, og tenkte vi må bare grave oss ut. Vi hadde tettet inngangen helt, og den var tett, gravde en gang rett opp i snøen. Det gikk bortimot en halv time før jeg stakk spaden ut mot lyset. 2 meter med snø kom opp på hula vår i løpet av natta. Og når vi endelig kom oss ut, så var jo skiene og pulkene, selv om vi hadde satt dem rett opp i snøen, så var de jo borte. De fant vi ikke igjen, så vi gikk tilbake til Finse til fots 1 mil i snøstorm, med orkan i kastene. Og vi siktet oss inn mot nord med kompass. Sola sånn glimtvis gjennom snøføyka kunne vi orientere oss etter. Gikk mot nord, og så håper jeg bare at vi traff på et eller annet tidspunkt, så skulle vi treffe jernbanelinja. Og så kunne vi følge den tilbake til Finse. Men som et under så kom vi ut akkurat ved Finse. Gud holdt sin hånd over oss på denne dagen. Og jeg har følt at jeg har fått livet som en gave på nytt. Etter den dagen så bestemte jeg meg at jeg skal leve livet mitt mer for Gud. For å tjene ham, han som bevarte meg den dagen. I dag har de spurt tornevær og mye regn. Men det er jo fint foreløpig. Da får jeg starte dagen som vanlig. Spise, komme av gårde.
Blir det for ille, så slår jeg opp teltet. Det er noen jernbanefolk som jobber der borte. De kler en snøskjerm. Klokka er ikke 7 engang. Ivrig i tjenesten, altså. Havregrøt med kjøttpålegg? Nei, det vil jeg ikke ha. Men med honning vil jeg gjerne ha. Honning og smør. Og litt kanel. Og kanskje noen rosiner. Trenger ikke å leve dårlig når man er på fjelltur. Enkelt blir det jo, men sitte her i gresset. Kokkelere på en sånn liten ting. Det er enkelt. Et enkelt og godt liv. Bekymre deg ikke for noe. Jeg er bekymret. Jeg er bekymret som alle andre mennesker, jeg også. Og spesielt det området jeg skal gå inn i nå. Der går jeg utenom stier for det meste. Jeg skal gå på mange topper før jeg kommer ned til Voss. Jeg har sjekket mange kart, så jeg har forberedt meg godt. Men bekymringene, de er der likevel. Jeg har en god porsjon selvtillit, det er ikke noe tvil om det. Men jeg er som alle andre mennesker. Og da er det godt å høre det ifra Bibelen. Bekymre deg ikke for noe, men la i alle ting dine bønner komme fram for Gud. Noen vil kalle det barnslig. Jeg vil kalle det voksent. Kunne stole på en Gud som har all makt, som vil meg vel. Det gir trygghet. For livet mitt, det har jeg ikke mine egne hender. Men han har det, og han vil meg vel. Det trengs visst litt fornyelse, ja. Det smeller godt når de skyter. Jeg slo av en liten prat. 11 kilometer med snøoverbygg skal skiftes ut. Verdens dyreste jernbane, sa formann. Så jobber de nattskift, 12 timer. Og så er det 1 uke fri etterpå. Jeg er glad for at jeg har dagjobb. Da var skiftet dem soven, nå skal de ned til brakka ved Hallingskjær. Våne igjen neste natt. Verdens dyreste jernbane.
Jeg vet nok ikke det, men den er dyr. Vi er enige om det. Nå skal jeg inn i villmarka. Først på sti, og så utenom stier. Nå begynner moroa. Jeg fant meg en hule. Der oppe der var det gradin. Og så går jeg over til noe sånt. Skifer. Jeg tror jeg er steinrik! Barna mine hadde sagt nå, det var dårlig pappa-humor. Får teigen helt i enden der. Enda en isbre som sperrer veien min.